Hei, som er velkommen til Clash Royale. Før jeg begynner, så sier jeg til de som er i samme klan som meg på Clash Royale. Jeg har begynt på nytt, men jeg har fortsatt bruker fortsatt den Gmail på Play Store. Greien. Ja, da bruker jeg jo Frode Beep. Da. Og så, ja, nå skal jeg bruke en annen. Men det gjør jeg mellom oppgaven. Velkommen til Clash Royale. Utfordre, la oss prøve noen treningskamper først. Ødelegg fiendenes tårn. Ok. Ingen kort valgt. Ok, det er kort, noen av kortene vi starter med. Igjen starter det. Utplassert trappene. Skal ikke du gjøre noe, mister? Au. Jeg kommer ikke til å klare å bekjempe noen ting med dette. Jeg har ikke sendt ut en shit. Ja. Bra spilt. Ja, det ser jeg. Bare den svære greien blir etterfulgt av den lille greien. One shot. For folk kommer til å like Clash Royale. Det kommer jeg sikkert til å gjøre. Oi! Ja, jeg klarte det uten å få noen av tårene mine skadet. Med to kjemper. Trener Jarl. Tre kiste. Wow. Treningsleir. Hent en sekk. Hent en sekk. Nå har det gått hanskene. Og det vi fikk var... Og... Vi fikk gull! Ridder i nummer to. Og piler. Det... Da er hun der. Oh yeah. Ridder er noe to. Skade per sekund. Har blitt mer. Treffpoeng. Han har fått mer liv. Skade. Har blitt, også blitt veldig bra. Kanskje skal gjøre det med den nok. Ingen epic da. Nothing. Jeg skal få ta enda en bil. Rask tips. Det koster eliksir for å utplassere kort. Din eliksir.
Vis meg hva du har. La oss be om litt raid. Det bryr meg ikke. Men... Skriv gjerne noen tips i kommentarene. Nei, tok han mine egne rydder. Strenn i ut, flammekola. Og så bommer jeg. Satt den ikke på tårnet. Satt den der. Oh god. Oh yeah. Du lær raff. Sånn som et gamle ting var. To kjemper. Og bare en ting trener. Du får ikke skade etter mine tårn. Ja. Level 1 versus level 2 og et tårn. Så skal de slåss på broen, da hadde ingenting blitt skadet. Da kunne ikke vår tårn skade det. Jeg kan egentlig bare vente da. Og 400. Og 274. 22. Og 0. Destroy. Trener Fikova. Brøsjøsa! Jeg har 15 sekunder igjen! Ressursgull? Vanlig kort? Bushidør? Rare kort? Musketter! Jeg får jo alle sammen. Jeg har vært mistet! Det kom litt ut feil. Jeg har vært musketter! På Frode Patterson-brukeren. Som er med en bip, bip, bip! Da. Ja. Der er Arena 3. Tusen takk, Murtusa, for du hjalp meg med det. Tusen takk! Uansett, han hjalp meg med det når jeg gikk. Når vi gikk på skolen. Når jeg var hjemme hos han, tror jeg. Jeg husker ikke. Men uansett. Jeg kom til å gjøre treningskampen over kamera. Så ja. Tusen takk for dere så på. Lik videoen. Ha det bra.